Så jeg skal lage en reklamefilm på 24 timer. Og produktet det er... Hey! Ako Spotless. Reglene for reklamefilmen er at du må ha med to Ako Spotless produktene. Må være maks 30 sekunder. Og vi har et budsjett på 200 kroner. Og Agnete, eller Agnetesh, har fått akkurat samme oppgave som meg. Og vi skal møtes om 24 timer i garasjen min. Se på reklamefilmene til hverandre. Og dere får lov til å bestemme hvem som har den beste Ako Spotless-reklamen. Så de gangene jeg trenger å hente inspirasjon, eller hvis jeg føler meg stresset, så pleier jeg å dra til dette stedet her. Så jeg vet at klokka går nå, men... Det er vel verdt minutter å bruke, rett og slett, på bare nullstille hjernen. Jeg lurer på hva Agnete gjør. Vet du hva? Jeg ringer Agnete. Hei! Du burde bli stresset fordi jeg kan love deg at min reklamefilm blir helt syk. Åh, den blir syk? Ok. Åh, herregud, da vet jeg ikke om det hjelper å sitte her og glo ut og begynne, ass. Det er bare å jobbe på. Ja, vet du hva? Jeg kommer meg jobb. Takk for praten. Lykke til. Vi ses. Ha det. Veldig fin by, men... Jeg tror jeg må komme meg i jobb. I'm in my mom's car. Så la oss sjekke ut disse produktene som jeg skal prøve å lage en reklamefilm av. Ja, nå er det sånn ofte at hudpleie, det å passe på huden sin, blir sett på en sånn typ jentegreie å gjøre. Unødvendig at det skal være en sånn greie, så da må jeg på en måte prøve å få fram til på en eller annen måte. Jeg og Agnete var i møte her om dagen med Ako Spotless, og da... Fikk jeg høre om den her, Coverstick, Conceals and Dries Out Spots, Soothing, No Perfume. De dagene hvor du har et eller annet viktig som skjer, du har en megakvise når du våkner opp, så kan man visst nok putte den over kvisa. Som jeg synes virker jævla fett. Det er sjukt. Så det er mange muligheter på hvordan man kunne lage en reklamefilm. Jeg har lyst til å spille på humor. Og personlig så har jeg opplevd ganske mange ganger at jeg får en megakvise rett før jeg skal på innspilling av et eller annet. Så humor og megakvise er det jeg står mellom nå. Ok, så da har jeg fått disse tankene til et typ førsteutkast på manus. Jeg har tenkt videre på denne ideen med megakvise, og jeg har brukt... Hvor mye var det? 128 kroner av budsjettet mitt. På rød ansiktsmaling og sånn ballcap, sånn at jeg blir skallet. Så skal jeg gjøre meg om til en kvise. Så for å skape nå en kvise, så bruker jeg da Ako Spotless, Overnight, krem og konditorfarge. Blander de. Og der har det gått 24 timer. Nå håper jeg Agnete er rett rundt hjørnet her. Hallo! Ja, hun er det. Hallo. Hei. Hallo. Hallo, Pippi. Det er første gang jeg ser Pippi. Ja. Hei. Nei. Nei. Skal vi ta stein, saks, papir på det som minner? Det er jeg som starter med det. Ok. Jeg er spent, ass. Stein, saks, papir. Å, herregud! Jeg bestemmer at du starter. Og du bestemmer at jeg starter, ja? Ok. Jeg bare sier kos deg. Jeg gleder meg veldig til å se din. Ako Spotless. Fordi du fortjener det.
Ja. Det var veldig bra, da. Jeg synes det. Ja, takk. Det gikk så fort. Ja. Ok, det er min tur. Er du klar? Jeg veldig klar. Jeg spent, ass. Ja, bare glede seg. Kjør på. Hei, du der. Jeg ser du har en kvise. Her. Ja, ja, jeg har en kvise der. Men bare slapp av. Det er ikke noe stress. For vi kan smøre trynet inn i spottes. For er du leia? Uren hud, kvisutbrud, regn og sludd og hytteforbud. Men hva har det med saken å gjøre? Nei, egentlig ingenting, det bare rimte. Wow. Tørr hud et problem, ta på krem. Gjør kvisa de deg vil, dekk den til. Finn frem ditt beste S, nemlig AK Spotless. Å, herregud. Wow! Ah, her begynner det gata. Jeg bestikket kompisen min for å lage... For å prøve det Ja. Herregud. Ok, det er to ting dere der hjemme må gjøre nå. Den første tingen er å kommentere din AK Spotless favoritt for å vinne et kit. Og andre tingen er å stemme på din favorittreklame som dukker opp nå med disse to videoene som er på skjermen. Trykk. Trykk. Trykk her. Eller trykk der. Trykk her. Eller trykk her. Eller trykk her. Eller her. Eller her. Eller der. Eller her. Der. Her. Her, her. Trykk da. Ja, trykk.